Ja, på videregående så gikk jeg industriteknologi, VG2. En vanlig arbeidsdag består av produksjon av stål og aluminium og rustfri deler. Det er industri og bygg og næring. Det å være en produksjonstekniker er jo å drifte og styre produksjon av varer og deler og ting generelt. Skal føle med at det går, at det har en fin flyt og alt går som det skal, og delene opprettholder toleranser og krav fra kunder. Lærlingetiden min synes jeg har vært veldig lærerik og veldig tilrettelagt. Så jeg har fått den opplæringen jeg trenger, og føler jeg begynner å bli mer og mer klar mot fagprøven. Jeg har jobbet som fagarbeider siden 97. Så jobbet snart 20 år da, i den bransjen her. Her i dag så styrer jeg laseren, stort sett. Laseren skjer forskjellige stålmaterialer. Og vi får oppdrag fra kunder, forskjellige kunder. Pluss at vi har skjæring internt i firmaet. Det å gå tipp på videregående var kjempelærerikt. Og det åpnet liksom nye veier. Fordi hvis man er for eksempel skolelei, så får man alltid en plutselig en ny mening. Når jeg startet som lærling her, så var det sånn veldig tilrettelagt opplæring. Da. Både gjennom Motek og arbeidsplassen. Da. Så vi fikk veldig tilrettelagte oppgaver, så vi kunne gradvis bli bedre i det faget vi holdt med. Ja, hvem som helst kan jo bli platearbeider eller CNC-operator. Med opplæring så er det ikke noe vanskelig.